har sett en val få tre harpuner i seg og likevel fortsette. Tok den en hel dag å dø. Vi fant igjen valen og kom helt inn på den nærmere enn vi hadde gjort før. Han var svakere på grunn av harpunene og det trofte han med. Og dekket av arr fra alle kampene han hadde kjempet etter.